Vi er i gang. En brown sugar lady med nummer 2 silver midnight på utsiden. Lenger ut 6 Kansas Speedy mellom oss og 4 Thorpe i Boko. Lenger ut 7 Aston Martin, men til tet med nummer 6 Kansas Speed. Foran nummer 1 brown sugar lady ned som tredje på innerspor 4 Thorpe i Boko. Fram via sporene 7 Aston Martin. 7 Aston Martin nå ned som første Stian spor. Vi har fått andre utvendig for 2 Silver Midnight fram til første 500 meter. Tempo er underkant 16 fram via tredje spor da. Nummer 3 Dennis Dundee lengre bak 10 KLM Hangover. 3 Dennis Dundee overtar dødens posisjonen. Tredje innvendig 4 Thorpe i Boko. Vi har med der Jan utvendig 7 Aston Martin, tredje utvendig 2 Silver Midnight, lenger ut 10 KLM Hangover som havner helt feil på det. Jager fremover, gjør nå nummer 10 KLM Hangover. Vi har fjerde innvendig 12 Åsundens Fanny, fullt av 5 Vicky Cosmos, sist i anspor 8 Kastor Håbegård. Vi nærmer oss 1000 meter for nummer 6 Kansas Speed, som har kjørt veldig rolig i første 1000, som går etter billige 20. 6 Kansas Speed, 3 Dennis Dundee, 10 KLM Hangover er i bredden. Nummer 1 Brown Sugar Lady sitter i rygg på lederen, tredje par innvendig 4 Thorpe i Boko, andre utvendig for 7 Aston Martin. Vi har tredje utvendig 2 Silver Midnight, stadig får maning rundt igjen, 10 KLM Hangover. Fjerde utvendig 9 Bill Boeing fram via tredje spor fra køen. Nummer 8 Kastor Håbegård. Straks ut mot den siste siden med 6 Kansas Speed i teten. Lengden foran 3 Dennis Dundee i rygg på lederen 1 Brown Sugar Lady. Lenger ut i tredje spor nummer 10 KLM Hangover. Tredje innvendig for 4 Thorpe i Boko. Lengre bak forsøker 7 Aston Martin. Sammen med 2 Silver Midnight og nummer 9 Bill Boeing. 8 Kastor Håbegård. Oppover mot den siste svingen, 6 Kansas Speed, parker i gjør 3 Dennis Dundee. Nummer 6 Kansas Speed legger opp mot den siste svingen nå. Da flyr de rundt via sporene inn i den siste svingen. Fort på vei fram da, nummer 8 Kastor Håbegård. 6 Kansas Speed fremdeles i teten. Kansas Speed bakfra kommer 8 Kastor Håbegård i fin fart. Fast sitter en Brown Sugar Lady. Nummer 6 Kansas Speed fremdeles der fremme, rykker til seg en lengden og vel så det, så kommer 8 Kastor Håbegård, og så kommer også en Brown Sugar Lady, 6 Kansas Speed, 6 Kansas Speed og Mela foran 8 Kastor Håbegård, deretter en Brown Sugar Lady.